avokadosuppe med marinerte reker. Begynn med å marinere rekene. Vend rekene sammen med hakket rødløk, chili, basilikum, eplesidereddik og en god olivenolje. Mens rekene marinerer, lager du suppen. Kok opp buljongen og ta kjelen fra platen. Tilsett avokado og creme fraiche i kjelen. Og mix suppen jevn. Krydre med salt, pepper og sitronsaft. Server suppen varm eller kald med marinerte reker og et godt brød. Oppskriften finner du her på coop.no eller i magasinet Coop Medlem. Lykke til!